Just i dag var du sterk, Lars-Jørgen Salvesen. Ja, det er sangen jeg hører på før kampet, så nå avslutter du det. Men det var gøy å spille i dag også, fytti. En god prestasjon gjennom samtlige 95 minutter, og så topper du det med den scoringen på overtid. Ta oss litt gjennom den, for jeg så den ikke. Nei, da må du se den. Jeg gleder meg til å se den om igjen, for nei, hva skal jeg si? Det er jo selvfølgelig store rom på slutten, de er en mann mindre og ligger under med to mål. Vi vinner ballen, Tobias spiller motsatt med, som er høyre kant. Drar av bekken innover banen og banker til, så går han vel rett i krysset. Det så jeg faktisk, for jeg så han ikke i krysset, da skjønte jeg fort hvem det var. Ja, nei, utrolig deilig. Det var en tøff kamp, mange krigere og dueller med noen sterke stoppere der. De var tidlig i kropp og fysiske, spesielt på innlegg, tok ut løpene mine. Så litt sånn frustrerende, selvfølgelig føler det lugger litt, stanger litt. Så deilig å få en scoring på slutten. Jeg synes vi tar imot bra. Vi er gode på defensiv dødball, gode i egen boks. Vi kriger bra offensiv i boks og skårer jo på en dødball også. Det er litt deilig å slå de på sin egen medisin, ta de på sin egen medisin der. Vi snakket om det i pausen. Det er ingenting verdt denne første gangen hvis vi ikke fortsetter i andre. Og så sa vi det også at det får banke inn en corner da. Når vi hadde en del i første gang, så utrolig deilig å få den forløsende scoringen. Og så legger alle på der ned en enorm jobb for å klare å dekke rom og stoppe Lillestrøm og få veldig mange brudd på dem i dag. Ja, nei, vi er gode. Vi har en god kampplan og vi følger den til punkt og prikke, og da er vi vanskelig å møte, rett og slett. Så litt unøyaktig et par overganger når vi vinner ballen, så hadde vi vært enda mer nøyaktig, så kunne vi få enda større sjanser og selvfølgelig flere mål, men vi vinner 3-0 på hjemmebane mot serielederen som ikke har tapt, så vi skal være fornøyde i dag. Og nå skal det balles. Nå skal det balles. Kos deg. Kjør!